The Lifestyle podcast kommer skriken gjennom høytalerlinjen denne mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Det spiller jo ingen rolle når du hører, for det jo en podcast du bestemmer selv. Så hvis du faktisk her, og ikke har kommet av et uheld at du faktisk hører på, så får du bare lene deg tilbake og nyte hva som kun kan bli beskrevet som en biltur, så nyt. Introa blir aldri lett. Det noe av det vanskeligste med dette her, å ha en god intro. Det på tid å endre intromusikken også etter hvert, men det får noe bli med tiden. Uansett, Tour de France, TDF 2019. Spennende start så langt egentlig. Lagtempo... Etappe 2 der, Team Jumbo Visma med norske Amund Grøndahl Jansen tok det på tiden 28.57 der med Team Ineos som faktisk startet først. Sjeldent en god ting, men det holdt utrolig lenge, helt til siste lag faktisk. med 20 sekunder bak der med The Cunning Quickstep 21 sekunder bak. Så to manager-messig for meg, tipp-topp, tippet. Topp 3 akkurat som det skulle være inn mot etappe 3 så vi kommer til om lite grann så gjorde jeg faktisk hele 7 bytter vi skal ta det helt til slutt uansett Jørn Thomas, Egan Bernal på Team Ineos ja, de ikke her for å kjøre etappe så de for å vinne sammenlagt så det at de, så lenge de på skuddhold hele tiden så er de meget fornøyd Sunweb 26 sekunder bak sammen med Katusha for så vidt helt greit EF Education 28 CCC Team 31 efter sjø har kjørt en imponerende lagtempo synes jeg, i forhold til hva historisk sett de har vært pleid og greie så for Thibaut Pinot kun være da 12, altså, kun med 12 sekunders tap ned til Jørn Thomas Egan Bernal, det må de være veldig, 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 veldig fornøyd med selvfølgelig Steven Kreuzvik, Team Jumbo Visma det jo på 32 sekunder der, men han litt wildcard når vi kommer inn i uke 3 så vi får se, bare Marie da også, veldig bra lagtempo Astana ganske skuffet overfor de, i forhold til hva du normalt sett forventer av et så bra lag, litt det samme Mitchelton Scott også, som har tradisjon å være god på lagtempo, sånn egentlig også Worthy Mansion da vant i Group Gobert ja, nesten 2 minutter bak, så det ikke så mye å si om det så den første sånn skikkelige etappen, da, hvis du ser vekk fra åpningsetappen som litt kaotisk og ja, litt tricky, spesielt når de flat og det skal inn mot spurt, vi fikk jo se det var jo solide tryningser der hvor blant annet Thomas og Fuglsang gikk i bakken Fuglsang selvfølgelig gikk det mye hardere utover kutt over øyet slutt at det går bra med mann, det så nok mye mer drastisk ut enn det var, uansett etappe 3 fikk bruddet litt som forventet med belgiske ryttere der og dog Tim Wellens only men resten av bruddet var da rene franskmenn, og det forventer man spesielt i uke 1 når det sjanse for at bruddet egentlig ikke for at bruddet skal gå inn er minimal egentlig så da forventer man å se mye franskmenn og gjerne disse pro-kontilagene for å vise litt sponsor og vise litt vilje, lage litt show rett og slett 15,3 kilometer fra mål så holder feltet på å tette ned gapet fra siste mann i bruddet, Tim Wellens som for så vidt leder klatretrøyskonkurransen nå Julian Alaphilippe sitter der og så bare gønner han på han snur seg bak, ingen følger han tar igjen Tim Wellens akkurat over toppen, Tim Wellens stopper Alaphilippe fortsetter å dunke på og det det du elsker med Julian Alaphilippe litt det samme med Giulio Ciccone fra Trekseger Fredo de er små, eksplosive moroklumper egentlig de er ikke redde for å gjøre noe de tør å prøve de tør å satse og så er det så deilig når det går inn spesielt med Julian Alaphilippe han har jeg faktisk sansen for forstår du Michael Matthews også tar spurten i feltet 26 sekunder bak Julian Alaphilippe kjører seg inn i gul trøye Peter Sagan inn på en femteplass der ja, beskytter poengtrøyen sin egentlig Oddsen for at han holder den helt til Paris skal den 1,02 mindre det skjer et UL selvfølgelig
Gode gamle Sagan hadde nok tatt spurten i feltet der. Litt det samme som på første etappen, og Gode gamle Sagan hadde nok tatt den. Slet litt med sykdom i vår. Vet ikke helt hvordan formen hans er. Forhåpentligvis blir formen hans bedre med tiden. Når vi kommer nærmere uke 2 og 3. Han skulle nok sikkert gjøre noe stunts der, han er nok sikkert planlagt, så... Hei, så det er noe sånn det er. Flat spurtetapp i morgen, litt spent på Dylan Grønevegen, hvordan den, det fallet har, på, har påvirket han egentlig. Personlig har jeg tatt han ut av tourmanager-laget mitt. Forventer jeg... Ja, han er for dyrt å ha, ha stående der når du ikke helt vet hvordan han er etter, etter tryningsen, rett og slett. Så... Så ja, litt tomanager-messig. Jeg gjorde hele 7 bytter inn mot etappe 3. Nå blir det nok dette laget ut i første uken, med mindre noe drastisk skal skje. Lagkapteiner består av Kellermann, Thomas, Sunweb og Team Ineos respectively. Viviani og Sagan som spurte er Viviani selvfølgelig Quickstep. Må nesten ha han. Vinner Julian Alaphilippe-etappe så får han poeng, ikke sant? Så det er bare fornuftig. Klatrer jeg, så jeg satte inn Tim Wellens og jeg har Alaphilippe, så da mye poeng å hente der. Lotto Sudal-rytterne har jo Caleb Ewan, samt de liker å være aggressive, spesielt i 3-ukers ritt, så det, det er fornuftig å ha en kombinasjon av de, spesielt hvis du kan få det til en god kroneverdi da. Selvfølgelig Alaphilippe, solid poeng i, på dagens etappe. Egan Bernal, han og Thomas skal nok ha hele, hele toren, litt det samme Sagan og Alaphilippe også. De er solide i 3 uker som poengmessig på hver etapp også nesten. Mullberger fra Bore Hansgro er litt i påvente av at Sagan skal, skal plukke litt pallplasser, og potensielt at Mullberger gjør noe bra i fjellet etter hvert. Satt inn Boasson. Dyr hjelperytter, men det er litt friere roller når med en gang bakene kommer. Hvem vet, sånn plutselig så overrasker Edvard, så kommer han topp 3 på en sånn hard avslutning. Han har jo kjempet mot Matthews og Sagan i den type avslutninger før, så ja, jeg står for det valget egentlig. Eneste er litt urovekkende at 40% andre har han også, så utslagsgivende faktoren i forhold til kroneverdien der er litt ja, litt på gyngende grunn, men ja, vi må støtte nordmenn når vi kan. Så det er noe Maximo får Lotto Sudal for å få den trioen i påvente av Caleb Ewan i spurten egentlig, sant? Valgte å gå Viviani Sagan i stedet for Caleb Ewan, for Caleb Ewan er litt wildcard. Det var ikke sikkert han overlevde bakken, og det, ja, det, det gjorde han jo strengt tatt ikke. Men det kommer en flat etapp i morgen, så plutselig dukker han opp der. Hadde vært fett hvis vi fikk poeng for alle crashene han potensielt forårsaker da, med den loke-spurtemetoden hennes. Postelberg også for å fullføre trioen fra Bore Hansgrohe i påvente av Sagan seire. Så vi bare høste poengene der vi kan potensielt bruddkandidat på fjelletappen også, ikke sant? Og selvfølgelig Thomas Digent. Historisk sett en veldig aggressiv rytter, liker å gå i brudd. Var i brudd 14 etapper i Tour de France for 2 år siden, mener jeg. Vant også ikke mest aggressiv rytter, det ble jo surprise, surprise, en fransk mann, så det var en farse egentlig. Men ja, da har vi da trioen der fra Lotto Sudal, Valens, Monfort og Digent. Og nå når vi nærmer oss mer kupert terreng, så er de perfekte å ha, spesielt Digent, spesielt Valens. Maxime Monfort kan klatre på sine gode dager, så han kan plutselig dukke opp der og hente litt klatrepoeng og plutselig sitte med i en avslutning. Hvem vet? Alaphilippe, selvfølgelig må ha han resten av turen. Håper jo på at han skal gå for en klatretrøy, og da får du mye aggressivitet ute der, og potensielt mye poeng. Og selvfølgelig da, de kunne en Quickstep sin sportsdirektør. 25% av alle som er med har strengt tatt valgt han på laget. Samme selvfølgelig Sagan, 73%, ikke sant? Alaphilippe, 73%. Så det, det rytter du nesten må ha hvis du vet at de skal score poeng. For det, har du det ikke, så, så straffer det seg mer enn å bare få samme poeng som alle andre egentlig, sant? Nå er det... Hvor mange lag er det som er med? Burde jeg jo hatt foran meg. Det er 32.433, så langt så har ja, mine manøvreringer ja, gitt meg en 800 og et eller annet plass, så det er topp 1000. Men vi spiller det long game her, ikke sant? Det er jo uke 3 som småttes blir kritisk i forhold til hvor man lander, når folk begynner å gå tom for bytter og så videre, sant? Jeg er ikke helt fornøyd med å måtte bruke 7 bytter så tidlig, men det var planlagt fra forhånd da. Og så sånn også litt sånn for
for statistikken sin skyld. Peter Sagan, Alaphilippe, begge to 73% valgt av alle lagene. Wout van Aert 45%. Han har jeg da ikke valgt. Jeg tror folk har litt for mye, lagt for, litt for mye aksjer i han litt for tidlig i forhold til hva laget prøver å gjøre på. Sånn at de har Dylan Grønevegen på de flate, og de har Kreuzvik på, ja, som har sammenlagt forhåpninger. Så sjansen hans kan bli litt spredd ut. Edvald 40%, Kellermann 37%. Det skyldes at han en av de billigste, nei, strengt at den billigste kaptein du kan velge, så den vil nok endres litt når vi går inn i fjerde uke 2. Team Jumbo Visma 34% av sportsdirektør, det jo for så vidt smart. De har Dylan Grønevegen som kan gjøre litt. Det har vært en lagtempo der, så vi vet de god på. Så ikke en dum ting. Yves Lampert, tempo fra The Koenig Quickstep, går ut ifra at det for å få få trio-poengene da, når Alaphilippe og Viviani gjør sin greie. Så ja, det venter en flat etappe i morgen. Det kommer nok ikke en etappe da. Vi venter nok sikkert til eventuelt 5 eller 6. Jeg sa etappe med et episode. Så vi holder det kort og søtt. Det er nesten det vi må gjøre nå i disse dager. Vi kan ikke prate i over en time om etter hver etappe. Det er litt, håper å si, stereotypisk det som foregår i Toren akkurat nå. Første uken pleier å være litt sånn. De har prøvd å lage litt mer action med å ha bonussekunder på siste kategoriserte stigning for å formeligvis skape litt action der. Det er litt som de hadde med den der grid-starten i fjor. Hvis ikke du starter jaktstarter, så får ikke du den effekten de ønsket å få. Litt det samme tror jeg med disse bonussekundene. Kanskje det blir avgjørende uke 3 hvis det er tett. Vi får se. Det er ikke noe annet å vente på. Jeg liker at de prøver litt i hvert fall, men de må gå litt mer aggressivt til verks hvis vi virkelig skal få noe ut av det sånn egentlig. Men utrolig forfriskende å se noen gå 15 kilometer fra målet, at det holder helt inn. Litt sånn som Betty Joll i Flandern, ikke sant? Det er så gøy når noen tør å prøve og det funker. Og det er det vi etterlyste før Toren også, sant? At ikke alle skal sitte og vente på Skype i fjellet. Så vi får håpe at dette er bare begynnelsen på mer i vente egentlig, av den type kjøring, strengt tatt. For det å sitte og vente på de siste 200 meterne, det holder de kuperte etappene seg for gode til, synes jeg. De synes jeg de bør. De flate, fair enough, da skal det spurtes om seieren. Og det er sånn det. Da sitter du hele dagen og ser på landskap og hører på kaggis og påske, eventuelt ute og trene eller på jobb, men du har det i hvert fall i bakgrunnen, ikke sant? Så får du med deg siste 5-10-15 minutter av etappen, det er liksom det mest vitale, og så sitter du egentlig bare og venter på fjelletappene, for det er det da det skal skje. Så vi får håpe at vi får se litt mer angrep litt lengre fra mål egentlig, litt Contador-style, litt Giro d'Italia preg på det, men det er nok dessverre sånn at vi må se noen ha en skikkelig revet dag før de tør å gjøre noe sånt. De må føle at de har alt å vinne, ingenting å tape før de tør. Så ja, det er sånn det er i Toren, det er sånn det er i juli. Så får vi håpe også for så vidt at noen av de norske finner på noe sprell etter hvert også. Vi har jo 6 stykker av de, så noen av de bør jo få lov til noe etter hvert. Dog tror ikke vi skal forvente så mye av den norske mesterskapstrøyen. Ja, han er en luksushjelperytter, eller han er hjelperytter, domestik, roller, alt ettersom. Og det gjør han, den jobben gjør han bra. Grøndal blir bedre og bedre for hvert år, så bare la han få være i fred og gjøre jobben vi. Så får vi plage Eiking og Kristoff og bo og sånn i mellomtiden. Uansett, vi ses, vi høres om noen dager, så river.